Hei, nå skal vi se litt på det å bruke VR i klasserommet, og da har jeg med meg Lars Peter. Og da lurer jeg på, Lars Peter, hvorfor skal vi ha VR i klasserommet? Vel, det fine med VR, helt siden det kom, er jo det at du har mulighet til å besøke ulike steder i verden, ta på deg brillene, føle du er der, og få en 360-view av der du er. Så er det sånn at vi har hatt VR-briller lengre tid, men først nå nylig, de siste årene, at vi har klart å få egne VR-briller som er laget på skole. Og i dag så har vi Class VR, som er det som du finner på markedet. Det er laget for at du skal kunne bruke klassen, hvor du får et sett på 8 VR-briller i en kasse med ferdig lading, så du kan bruke det som en gruppe- eller sesjonsundervisning i klasserommet. I dette settet her så har du noen moduler som ligger med en gang, som du kan, eleven kan ta på seg på å bruke alene, eller du har mulighet som lærere til å styre hva du skal gjøre. Og det er litt ulikt av det du kanskje får i Oculus Rift, eller ved Google Cardboard og lignende. Det er en av fordelene her. I tillegg så har Class VR, som da er et skoleprodukt, tenkt såpass langt at de også har lagt inn AR. AR, Artificial Augmented Reality. I Augmented Reality, takk. Det gjør jo det at du kan da se klasserommet gjennom brillene, og du som lærer har mulighet til å legge fram en QR-kode eller et objekt, og ha da noe som kommer opp av det, og du kan bruke det i undervisningen. Fordi sammen med dette headsetet da, som elevene har på, så har læreren tilgang til en nettportal, der hvor de kan designe på en måte undervisningen med VR, og den har nettalen bak meg her nå, og den fungerer sånn at du har på en måte undervisningen din på siden her, og så har du forskjellige temaer som du da kan dra inn, og så lage en oppskrift for hva du skal gjøre i undervisningen. Så hvis jeg tar et eksempel her, hvor jeg tar med geografi Asia, så velger jeg kanskje fra Kina, så tar jeg den forbudte by, så kan jeg dra med min musepeker over i spillelista, og her kan jeg dra inn flere ting hvis jeg ønsker, så lager jeg en oppskrift. Når jeg da er klar, så trykker jeg på send, og det som skjer da er at disse selene blir sendt til elevenes hodesett, så alle elevene ser det samme. Når jeg da trykker send, så vil elevene få opp dette. Du får eleven din opp på høyre side, så ser at hvem som er koblet til. Du får opp hva som de ser midt på skjermen. Og her ser du hele bildet. Det ser jo litt dratt ut, men det er sånn 360-bildet ser ut. Her kan du da trykke hvis du ønsker at elevene skal se på et spesielt sted. Så jeg ønsker at de skal se på denne blå linjen på toppen der, så kan jeg trykke på skjermen. Da vil elevene få på et øye inni sine briller, så de vil automatisk se der du ønsker at elevene skal se. Og så er det sånn at med VR så er det alltid noen utfordringer med teknologien. For små barn så skal ikke dette brukes mye. Du kan bruke det som en lite verktøy, som en lite besøk til nettopp byer eller steder. Men begrens bruken per unge. Det er under 10 minutter er jo egentlig det som er anbefalt for det i barneårene, så kan man øke litt når du blir eldre. Så det er ikke noe du skal forme en hel time rundt. Men sånn som meg som jobber da i 7. klasse, vi har da om vulkaner. Og da har vi om Pompeii. Og der ligger jo blant annet flere videoer og guidede turer av Pompeii-området. Et sted vi aldri kunne dratt, vi kunne sett bilder i boken, med VR og lyd, så kan da elevene besøke Pompeii, og få en opplevelse av hvordan det egentlig ser ut der, og hvordan utgravningene foregår. Det er også mulighet å, hvis man har 360-kamera, ta med seg kamera, filme i nærområdet eller rundt der man går på skole, ta disse videoene og sette inn i brillene. Det er også mulig. Og det er noe som gir en del muligheter også for eleven til å være med å lage VR-opplevelsen selv. For eksempel, hvis du har om sjø og livet i fjæra, så kan du senke et 360-kamera ned der og være med å se fisken som er rundt der. Og så kan elevene få lov til å være med å redigere det selv, og legge det inn i Class VR. Du vil bruke porten her til minnebrikket, og få lastet det opp i brillen.
Og på den måten kan de lage og være med. Eller du kan lage oversikt over skole, over skolevei, og så videre. Nå er det sånn at dette, den kofferten er jo, den er kostbar, og man kan jo søke middel også om det. Men det er også et veldig godt verktøy for visuell forsterkning, og et godt utgangspunkt for refleksjon også for elever. Så er det sånn at, nå har vi snakket litt om det med VR-perspektivet, det du ser her også. Men jeg vil bare legge på det med kamera igjen, AR. Det er kanskje noe man tenker oftest i naturfag, vil jeg si. Men det handler rett og slett om å få opp et objekt i klasserommet, og det gjør du på akkurat samme måte. Du kan styre på samme måte. Du kan få opp da et hjerte som panker eller lignende. Så i stedet for at du ser på en modell som man har, så kan man da få en animasjon som svever i luften foran elevene. Igjen, dette her er det jo, det er 8 briller. Det er ikke sånn at du bør gå til innkjøp av et fullt sett nødvendigvis, for det handler om å bruke som en del av stasjonsundervisning eller lignende, hvor man får en kort tid inne i headsetet, men det er en forsterker av det man holder på som holder på å lære. Men Lars Peter, jeg har hørt at elever kan bli kvalme av å bruke sånn VR headset. Hva er det for noe? Ja, det stemmer, og det handler om motion sickness og hvordan de her er bygd opp, og refresh raten inni dem, rett og slett. Så hvis det er mye bevegelse i et VR-headset, så er det jo mismatch mellom hodet og mage og resten av kroppen, og da føler du deg fort sjøsyk, eller kvalm, og man kan få hodepine. Så det er derfor jeg sa i sted at man må begrense bruken av det. Og særlig hvis du da skal lage egne filmer som skal legge inn her, så må man ha et stativ sånn som gjør at kameraet står stille. For den bevegelsen gir en ekstra et ekstra ubehag. Og det ser du jo på alle de som ligger inne i programvaren som du viste i sted, er jo at det er stillbilder eller stillstående videoer hvor kameraet står stille. Mm. Og så er det sånn at VR er også noe du må lære deg å bruke, og lære å bli vant til å ha. For alle som har prøvd VR før vet at det er litt sånn en ekkel første gang man tar på seg et Oculus Rift eller andre headset som man kanskje har møtt før. Så start du små, og så kan du heller øke. Og når du kommer opp på ungdomsskolen, så kan du bruke det mer. Men det er veldig individuelt. Noen takler dette veldig bra, andre synes det er ubehagelig. Så derfor igjen, jeg sier det, bruker det som forsterkning heller enn å legge opp et hel undervisningsøkt rundt det. Men det er en kul forsterkning da, når du først driver og snakker om det.